Vi merker det i det daglige nå. Skiene har fått stå i fred. Barn lager ikke snømenn. Forskerne varsler om at isbjørnen er truet. Vi frykter at noe galt har skjedd med været. Norge påtar seg en pionerrolle når vi har bestemt at gasskraftverket på Mongstad skal ha rensing av klimagassen CO2. Dette er et stort prosjekt for landet. Det er vår månelanding.